kjolen er så lekker. Ja, du kommer til å se ut som en engel. Det ikke sikkert at det blir den. Det mulig at jeg finner noe I Milano. Milano, ja. Jeg kjøpte kjolen min I London, ja, men jeg har hørt at Milano skal være bra kjolen. Ja, ja. Ja, det tror jeg. Ja. Men så gøy da med bryllupsfeiring I Karibien. Ja, det ikke sikkert at det blir det. Vi har slukket om det, men det ikke noe som har vært unna. Men det ikke jeg. Vi har gått en lang weekend, kanskje det er så gøy. Så har jeg til litt kos til arbeidet. Kjempegøy da. Det jo superinteressant, og du treffer masse mennesker, og... Ja, jeg trives I jobben min, jeg. Mm. Og det jo det viktigste der, at man trives. Ja, jeg har jo hørt at man kan tjene godt på tips I hotellbransjen. Ja, det kan godt hende. Det vel I så fall piccolo, det da. Jeg tror det skjer oftere på filmen I virkeligheten.